Hallo alle sammen, velkommen tilbake til en ny episode av Minecraft på PlayStation 4. I dag så tenkte jeg faktisk å... Hei, yes, hei, hei! Oi, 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 hvem er du? Nei! Kulis Pig, er du her? Nei, hei, hei! Hvem er du? Er det Kulis Pig? That's fucking right, dude. Det er meg. I'm back. Hva gjør du på serveren, Sigbjørn? Vi skal få med å bygge et hus til meg i dag, her og nå, og du skal hjelpe meg, for jeg trenger et hus. Er det en trussel, eller? Please. Ja, greit det. Da jævlig rød, da bygger vi et hus. Ja, det tenker jeg i hvert fall good old basic base. Jeg tar nok wood for det, eller? Oh shit. Skal du ha stein for det? Nei, det begynner å nærme seg. Nå er jeg blokk. Det jeg tenker da er... stone. Altså, så blir det et jævlig bra hus, tenker jeg. Jeg kan jo selvsagt ikke overskredde ditt hus, fordi det... Nei... Da blir det... Så hva du tenker? Nei... Du kan jo gjøre det du vil. Som du ser, så er her faktisk en flat mark. Perfekt å bygge hus på. Jeg våkner opp, og andre marker her var. Fan, du har brukt veldig lang tid på dette, jeg ser det. Altså, det er flateste marker in town. Ja, kjæft. Kjæft. Ok, så altså, her, altså, fy helvete. Der. Fan, det bommer. Jeg tenkte, har du... classy stone, sånn der... hva heter den? Stone brick. Stone brick. We're shitting bricks out here. Jeg kan lage mer, for jeg brukte litt på gulvet mitt i skolen. Ja, så hva skjer i denne verdenen her? What's the deal? Nei, som du kanskje skjønner, så etter sånn episode 3 da, så jeg har egentlig ikke gjort en dritt. Ok. Jeg har forventet jo meg at alt var klart, og bare fucking... Ja, jeg lagde en mark til det da. Og det her fer du altså, bort, og stein. Det må jeg si, du leverer sterkt allerede. Med alt materiale jeg faktisk har spurt deg om å få. Hvis jeg hadde fått litt mat, så hadde det faktisk vært en ting som jeg hadde likt. Det høres på alt den trusselen. Du kommer her og bare, ja, nå skal du hjelpe meg å bygge huset, jeg skal ha mat her, hvis du ikke gjør det, så dreper jeg. Jeg spørte ikke om mat. Men hva, har du øks? For jeg tror jeg bygde det litt for kva. Jeg tror ikke jeg har iron. Men... Oh. What the fuck? Få se, jeg kan lage det i sånn her... Ja, du skjønner det at jeg brukte faktisk min iron på sverd, pickaxe, en spade, en bøtte, og så en nesten en halv rustning. Ja. For meg det senere. Åh, takk for... ja, takk. Nei, jeg begynner allerede å like det du sier, altså... Hva er din... første ord når du ser mitt hus? Ditt første ord. Mitt første ord? Det du tenker på når du ser huset mitt. Ved. Ja. Vel... jeg tenker... Bare slå på huset rett, så ser jeg på mitt hus. Det ser ut som det der huset, og dette er et skur. Huset mitt? Huset ditt er huset, og mitt hus det er skur. Altså, du kan jo bare oppgradere huset ditt, det er ikke noe problem. Nei. Jeg kan være litt... Vi kan ha sti til hverandre, så blir det jævlig koselig. Ja, ordner du det. Jeg er så gøy ennå. Jeg er med. Den jævlig dusjbeggen. Altså... Jeg har ikke materiale engang. Det ser jo litt ut som en kjekk huset mitt, da. Kanskje jeg kan si at det ser så jævlig bra ut, men... Nei, jeg får noe stein eller ved, så jeg kan lage en spade. Jeg har ikke... du kan få ved, ja. Men jeg har ikke noe stein. Jeg gir dere basically sånn 400 ord.
Du går med faktisk all veden, så du er. Nei, jeg var ikke klar over hvor stort huset skulle være, så. Nei, men keep it basic, right? Keep it basic, but keep it fresh. Fresh as fuck. Nei, som jeg gjorde mitt da, det er basically bare at det er ikke vits å ha det så insane stort, for det blir bare bortkastet plass. Ja. Nei, men det går jo alltid nå, som jeg sa, jeg oppgraderer det. There's no endless possibilities, man. Yeah. Bro. That's true. Jeg vet ikke hva jeg gjør nå. Jeg bare, nå. Nå er jeg ikke peiling hva jeg gjør. Huh. Det er et hus. I'm blue out the end. Hva går du skal ha? Hvis jeg... Hva er det som jeg tapper? Jeg lurte på Stonebrick. Damn. Er du tilfeldigvis litt glas? Jeg tror faktisk det ligger i en random crap-kista med. Oh shit, altså. Oh yeah. Sånn, det ser veldig stort ut da, men det er ikke så stort der inne. Nei, det er nok glas. Det er stort i lengden, men ikke, så jeg tror ikke det er like bredt som mitt. Nei, det er sånn som gamle dager for at det hadde ikke lov å bygge bygninger som høyere enn kirka, fordi det var en sin, sant? Jeg kan ikke lage et hus som er breier enn ditt. Det her er sånn learning channel, dette her. Hvor vil vi ha senga dine? Dette var som den gangen Alexander den Store, bare. Jeg vil ha den i hjørnet her borte. Skal det ligge i en retning av der? Ja. Faen. Åh, faen. Helvete! Der. Yeah. Hva er dommen? Hva er ditt synspunkt? Hva... Burde kanskje døra, da? Ja. Jeg kan gjøre en workbench, også. Fikse satan. Jeg har lyst til å ha tilbake... Oi. Du er, ja. Du er sånn egen sånn sekt dungeon her nede. Nice. Jeg har alltid hatt lyst til å lære min egen. Ha en kiste. Er ikke så. Ja, ja. Men du kunne trengt litt cobblestone. Litt en furnus. Oi, nå er den tilbake. Kan du gidde å legge path? Der. Yep. Var det clean? Very nice. Skal taket egentlig stikke et tak lenger ut, eller skal det være sånn? Ok, jeg synes ikke det er bra ut, eller? Det er ikke akkurat det styggeste Minecraft-huset jeg har sett da, men... Oi. Oi, fuck. Han var powerful. Oi, fuck, er du det? Nei! Jeg! Nei, spring! Ikke du! Fy faen, han har armor! Tenk nå. Han brenner ikke, for det er en fucking... Hjelm, bare. Fy faen. Her er det mine også, ja? Jeg er en mine, men jeg er nesten ikke utforskende enda. Skal vi prøve lykken? Så du er... Wood. Jeg var meg klar, ja. Du er wood pickaxe, og jeg er bare én iron pickaxe. Altså... Jeg ser det. Ingenting galt med det her. Ja, den dungeon her inne. Er du lys? Det var det. Ja, men vet ikke... Du fant den? Men vet ikke lys, altså. Jeg hadde en torch. Naja, vi fant en dungeon, Sigbjørn. Yeah, boy! Fytti faen, for første episode, vi fant en dungeon. Vel, ja, du hadde rett. Vi er pro-gamers. Du trenger ikke å være redd når... Var det ikke bra? Nei, nei. Se det! Det var... Det var en sal. Vi kan ren gris. Eller finne en... Fuck, en hest. Oi, fuck! Jeg fant... Lava! Fytti faen, fant du lava? Ja, men det er diamonds da. Ja, men det bruker å være diamonds med lava, altså. Det er som du ikke visste, du. Kan du finne diamanter med lava? Det ser ut som
Skulle da caven enda random nå? Det er post på nå, liksom. Må ikke dø ja. Nå, da. Nei, jeg bare fortsetter litt på litt av nå. Nei, hva faen? Nei! Hva i helvete nå? Nei, faen, Saber! Helvete!